Huore beivi, mun ammalle Ola Graff, mun oron dromsas, ja mun len bargan dromse museumas. Len daja demon ferreten humat darogiela. Jeg skal fortelle en historie fra samisk kulturhistorie, nyere samisk kulturhistorie, som mange har sett på som helt sånn uforståelig, nesten absurd. Nemlig det at den samiske kommunen Kautokeino innførte et forbud mot joik i skolen. Det hele begynte i 1953. Det heter at 2 lærere hadde tillatt ungene å joike på skolen, og dette likte ikke foreldrene. Så et enstemmig foreldremøte sendte et klagebrev til skolen. Og skolen var usikker på hvordan de skulle takle det her, så de sendte det videre til skolestyret. Og skolestyret vedtok da med stort flertall at ungene ikke skulle ha lov å joike på skolene i Kautokeino. Så kan man lure på hvorfor i all verden kommer et sånt vedtak i en av de mest samiske kommunene i hele Norge. Hvordan er det mulig? Det er mange grunner, tror jeg, man må tenke ligger bak. Jeg kan nevne et par. Det ene er jo at vi vet jo at joik kan være veldig fin. Man kan joike de vakreste ord til kjæresten sin, men man kan også si stygge ting i joiken. Og det er nok ikke sikkert at alle foreldre var like glad på tanken at ungene skulle komme hjem og ha lært joika, kanskje med bannskap, kanskje med fortelling om da foreldrene selv var unge og kanskje dummet seg ut med et eller annet. Og så vet vi jo at det var en periode hvor mange mennesker tenkte at joik bare er fyllesang. Jeg har snakket med masse mennesker, forbausende mange, som altså sier at de har aldri hørt joik annet enn hos fulle folk. Jeg mener, vi vet at det er ikke sant, men det er faktisk mange som har trodd det. Og den holdningen har nok vært en del utbredt at, ja, joik er kanskje litt sånn fyllerøre. Og så er det vel noe med at man tenkte skolen, det var et sted hvor folk skulle lære, hva vi skal si, gå seg seriøse ting. De skulle lære å lese og regne og sånt. Mens joik, det vil de lære uansett. Så det trengte man ikke dra på skolen for å lære. Det kan være mange andre grunner også som har blandet seg inn, men alt i alt, skolestyret vedtok i hvert fall at ungene skulle ikke joike på skolen. Jeg har snakket med noen som har tenkt at dette her var enda et eksempel på det norske storsamfunnets overgrep mot den samiske kulturen. Men det er faktisk ikke tilfellet. For det er det samiske skolestyret i Kautokeino som vedtar dette i 1953. Det satt et par-tre norske representanter der, presten og legen var vel der blant annet. Og jeg tror at de stemte mot. Så det var ikke et enstemmig vedtak, men altså det samiske skolestyret stemte for. Så var det spørsmål, jeg har jo lurt veldig på hvem det var disse her 2 lærerne som startet det hele. Og det er ingen som har kunnet fortelle det, og det finnes ikke nevnt i noen papirer, men jeg tror jeg har funnet det ut. For på første halvdel av 1950-tallet så bodde det et nederlandsk kunstnerektepar i Kautokeino. Og vi vet at de har besøkt skolen i Kautokeino på nyåret 1953. Og antakelig er det da dem som har spurt ungene, kan ikke dere joike for oss? Og ungene selvfølgelig syntes det var artig. Og når de da kom hjem og fortalte det til foreldrene, så syntes foreldrene ikke at det var artig. Så jeg er ganske sikker på at det er dette nederlandske ekteparet som startet det hele, og sikkert uten å skjønne hva de satte i gang. I hvert fall, fra 1953 ut på våren da, så var det vedtatt forbud. Så står dette frem til 1961, det er neste gang det skjer noe. Da var det nemlig lærerne på skolen som egentlig var interessert i å se om det var mulig å få opphevet dette forbudet. Så de tok det opp på nytt,
Og igjen så var det et enstemmig foreldreråd, så vidt jeg husker et foreldremøte som sa at nei, de ønsket det fortsatt ikke, og skolestyret gjorde et nytt vedtak, hvor de bekreftet forbudet fra 1953. Så der stod det. Men tida går. Vi får, ikke sant, i 1968 kommer Nils Aslak Valkeapää med den der berømte joikeplata si. Ut på begynnelsen av 70-tallet så begynner det jo å boble i verden. Det masse ting som skjer. Hvis vi ser på det store bildet, så får vi jo en tid hvor dette altså fokuset på lokal kultur, lokal egenart og sånt kom veldig i fokus. Ikke sant? Vi får jo dette her folkeavstemningen mot EF i 1972, var det ikke det? Og det handler vel akkurat om dette her, at det store flertallet i Norge følte at nei, vi ønsker selvbestemmelse, selvråderett, vi skal være oss selv, vi kan godt samarbeide med andre, det er ikke det som er problemet, men vi skal ha egenråderett, og vi skal være oss selv. Og dette gjelder jo også i det samiske samfunnet. I Alta, på lærerhøgskolen der, så kom det jo en samisk linje. Så utover på begynnelsen av 70-tallet så blir det uteksaminert nye, unge samiske lærere som kommer med et helt annet syn på samisk kultur. Og vi får jo CSV, vis samisk ånd. Ikke sant? Her, det er en tid hvor det bobler fram en veldig sånn selvstolthet. Og folk sier at joik, det er jo ikke noe vi skal skjemmes over. Det er jo noe vi skal være stolt over, det er jo vår kultur, ikke sant? Sånn at vi får en helt ny tid som kommer på 1970-tallet. Og det neste som skjer da er i 1976. Da er en av disse unge, nye lærerne fra Kautokeino ansatt på Masi skole. Og har en time hvor han spiller joikeplate for ungene. Og så ville tilfeldigheter kanskje, at akkurat den dagen var en ung læstadiansk mor på besøk på skolen for å høre på undervisningen, og hørte at det ble spilt joik i timen. Og hun visste jo inderlig godt at dette var jo forbudt. Så hun sender et klagebrev til skolen. Skolen prøver jo å roe det hele ned, ikke sant, og si at nei, det her var nesten bare misforståelse og bla bla bla, ikke sant. Kanskje hadde det roet seg, men så ville kanskje tilfeldigheten igjen at enda en annen læstadiansk mor fra Masi kom noen dager senere på besøk og hørte det samme, og sendte et klagebrev, og denne gangen kunne ikke skolefolkene liksom unngå å ta det opp, så de sender saken over til skolestyret. En ting til som må sies, at i 1974 var det vel, så kommer det en ny mønsterplan for skolene i Norge. Mønsterplan, det er altså det planverket som forteller hva skoleungene skal lære på skolen. Og her, for første gang i en norsk læreplan, så nevnes samisk kultur. Så skolen i seg selv er begynt å komme litt sånn i skvis med et joikeforbud som står ved lag, og en norsk mønsterplan som sier, ja, men dere skal undervise om lokal kultur til ungene. Og så får altså Kautokeino skolestyre disse klagebrevene, og hva gjør de? I en tid hvor følelsen av stolthet over egen samisk kultur bare bobler fram. Jo, de vedtar forbudet på nytt. Og ikke bare det, de gjør det enda sterkere. For i 1953 så var det ungene som ikke skulle ha lov å joike på skolen. I 1976 så er det lærerne som ikke skal ha lov å undervise ungene i historietimene eller spille joikeplate for dem. Og forbudet blir faktisk gjentatt i 1977 året etter. Så skolestyret, men denne gangen så er skolestyret splittet. Så det er ikke så enstemmig blant den samiske befolkningen lenger, men tross alt de vedtar det. Og denne gangen går faktisk saken helt til det norske storting.
SV-representanten i Stortinget, tror det var Berit Aas, spør statsråden, kan du virkelig leve med et sånt vedtak? Og statsråden går da opp på Stortinget sin talestol og sier, han selv kunne godt tenke seg at man tillot joiking i skolen, men det et lovlig valgt skolestyre som har vedtatt dette. Og skolestyret regner han med en demokratisk institusjon som representerer flertallet av befolkningen i Kautokeino. Så han synes det vil være galt av han å gå imot lokaldemokratiet i Kautokeino. Og dermed sier han, departementet gjør ingenting. Vi lar saka være som den Så de gikk ikke inn og overprøvde vedtaket. Så der står det bare et vedtak som nå altså gjort enda sterkere i en tid hvor man kunne nesten ha forventet det motsatte vedtaket. Så kommer 1980-tallet. I 1987 var det vel, kommer det enda en ny mønsterplan for den norske grunnskolen. Og her for første gang nevnes samisk kultur og joik helt direkte. Ungene skal kunne lære om joik. Det betyr at skolen kommer i et voldsomt skvis. På den ene siden har de et forbud fra det lokale skolestyret. På den andre siden har de et påbud fra de norske myndighetene at de skal undervise om joik. Så det som ser ut som det skjer jo at man begynner litt forsiktig å omgå forbudet. Men man snakker ikke høyt om det. Så jeg vet det var flere lærere som faktisk begynte å fortelle ungene om joik. Men ikke sant, man snakker ikke høyt om det. På begynnelsen av 90-tallet så var det en predikant fra Karasjok, som Isak Hansen het han, som gikk ut og sa, han anslo at 70-80% av alle samene følte skam når de hørte joik. Det vet vi, det ikke sant. Vi har nemlig en studentundersøkelse fra 1989 av noen lærerstudenter fra Alta, som spurte foreldre i Masi og Kautokeino om hvordan de stilte seg til forbud mot joik i skolen. Og det viser at nesten alle sammen var positive til joik. De eneste som ennå var skeptiske, det var de aller eldste foreldrene, dem over 50 år. Der var det et par-tre stykker som uttrykte skepsis og mente at det var greit med et forbud. Men alle andre foreldre var positive til joik. Som andre ord, det har virkelig skjedd endring i holdningen hos befolkningen i Kautokeino opp gjennom årene. Sånn at man kan si det ikke formelle, men det uformelle grunnlaget for joikeforbudvedtaket var i ferd med å smuldre helt opp. Men skolen tør ikke gjøre noe. Det finnes et intervju med rektor der, og det finnes intervju med sametingspresidenten Ole Henrik, og begge sier at ja, det burde kanskje ikke være forbud, men vi tør ikke ta det opp direkte, for vi redde kan provosere. Og hvis vi provoserer, så kanskje får vi noe tilbakeslag. Så man lot det ligge litt sånn diskret, forsiktig, men i det stille åpner man mer og mer opp i skolen, det helt klart. Så kommer det artig ting. OL på Lillehammer får betydning for dette her. I 1993, Mari Boine fikk jo først tilbud om å åpne, men hun takket nei, så tilbudet gikk videre til Nils Aslak Valkeapää. Og han offentliggjorde at han vil åpne OL med en joik, nyskreven joik som han hadde laget. Og dette vakte stor debatt. Det ble en kjempesvær avisdebatt i Finnmarksavisene den gangen. Og noen gikk kjempehardt ut. Blant annet denne predikant Isak Hansen fra Karasjok. Virkelig hardt ut og sa det var en skam hvis avholden sunn idrettsungdom fra hele verden skal møte noe sånn fyllerøre som joik som skulle åpne det.
Sånn at den godeste Isak Hansen, han blir invitert til et TV-studio i Oslo. Og en søndag ute i februar, en sånn der søndagsrevy de hadde den gangen, så blir han intervjuet. Og der sitter han og sier på direkten at joik, det fyllerøre, født på Finnmarksvidda, blandet med ganing og banning. Og den stakkars programlederen, han blir ganske vippet av pinnen. Ja, men jeg trodde jo joik var samisk kultur. Nei, sier Isak Hansen, det ikke kultur, det en kulturparasitt. Og han stakkars programlederen, ja, men var ikke joik en gave, en slags gave til det samiske folk? Jo, sier Isak Hansen, det en gave, det en gave fra avgrunnen. Men dette setter jo hele Norges land å høre på, også oppe i Kautokeino. Og folk blir jo rett og slett forbanna. Kautokeino formannskap hadde møte 2 dager senere, og ordføreren satte opp som ekstra sak på dagsorden en uttalelse mot Isak Hansen, og begynner med at Kautokeino formannskap vil på det sterkeste ta avstand fra påstandene til Isak Hansen. Og de har lang utlegning, og så kommer det joik skal være en naturlig del av samisk kultur, og kunne brukes overalt hvor det naturlig å bruke joik, også i skolene og barnehagene. Kautokeino skolestyre har aldri omgjort vedtaket sitt. Så sånn sett står det fortsatt, men Kautokeino formannskap jo øverste besluttende myndighet i kommunen. Så i og med dette vedtaket, så formelt sett joikeforbudet borte. 1993. Men i realiteten ser det ut som det faktisk holdt seg litt lenger. Folk var ennå redd i skolen for å gå for åpent ut og si, nå skal vi joike. Så det lå nok ennå litt sånn forsiktige holdninger på lur. Så jeg bruker å regne 1997 som det definitive sluttpunkt. For det året kom det en egen samisk mønsterplan. Og i denne planen sies det med klare ord at ungene skal lære joik. Og høre om joik og vite hva joik Og etter det har det aldri mer vært snakk om noe forbud. Så etter 1997 det borte for godt, både formelt og reelt. Men da hadde det altså stått i 40 til 45 år som et forbud i Kautokeino kommune. En historie som helt utrolig spennende, men som også viser en kulturkamp, en utvikling i kultur og samfunn og holdninger, helt opp mot vår tid. Og Logito. De som har lyst til å vite mer om historien om dette joikeforbudet, kan lese i denne boka som heter Joikeforbud i Kautokeino, utgitt på Davigiri forlag.